Jeg tror ikke det noen dame som venter på deg på toppen. Jeg bare sier det. Det kommer til å gå gærlig. Du kommer til å dø. Kom ned, øy. Jeg bare, ok. Kom ned. Du, seriøst. Du kommer til å... Seriøst. Du kommer til å... Øy. Jeg sa det kom... Du sa jeg kunne legge ut det her på YouTube. Ja.